det 15 kilometer jaktstart I gang I disse 17. Olympiske vinterleker på Birkebein Skistadion I Norge I et prappfullt vær. Og 18 sekunder bak skal altså Smirre starte. Altså tilbake til Smirre. Kan du se noe på Gunnar på derlig stil? Nei, det litt vanskelig å se enda. Jeg synes Bjørn virker veldig bra, men det som du, Kristian, var inne på I sted, det har gått to harde distanser før dette her, og så på Thomas på 10 kilometer at han hadde ikke restituert etter den knallharde 3 mili som han gikk. Den var jo helt utrolig. Og det kan slå begge vega her, men Smirre og meg kan være sliten litt ordentlig. Oi, 20,7 nå, mistet altså litt over et sekund. Og vi vet altså at Smirnov inne I et delvis et parti I alle fall som han liker, og han tar ikke noe dramatisk inn på derlig, snarere tvert imot. Og hør på jubelen! Hør på det bruset! Bjørn Dæhlie etter 5 kilometer I teten har økt altså med en 8, eller det kan bli mer sekunder til Smirnov. Ikke tapt noe mer, det blir omtrent det samme nå. Der 26,1. 27 betyr vel det at de bak, de må bruke pappplater, de kan ikke rope, for løperne hører ikke når de sekunderer. Og det blitt mer enn 20, nei, det 27, ja. 0,3. Ja. 0,39 har jeg for å være helt nøyaktig. Vladimir Smirnov hadde et uhell mot slutten av løpet. Men han ville uansett ikke tatt igjen Bjørn Dæhlie. Og han svinger inn på oppløpet. Og så skal du vel vinke litt der, Bjørn Dæhlie. Han jo en spilloppmaker også. Og en glad gutt som fortjener hvert eneste decibel I publikumsbrølet. Ja, han har gått over målstreken I alle slags fasonger, den gutten som står her. Og han kan vinke. Og som vi sa om Fred Børre, han kan nesten håndhilse på alle publikum innen Smirnov kommer. Kom igjen da, sier hei ordentlig, kom igjen, og så går han baklengs, hei, det for lengst, en 360 graders piruett, og det til 20 I stil, Vladimir Smirnov, også han utrolig populær. Ja, han fortjener også hvert eneste tilrop han får, og han gjorde en heroisk innsats, Smirnov, det hadde vi sagt enten om du hadde tatt sølle som du nå gjør, eller om du hadde tatt gullet eller bronsen. Han gjør alltid sitt beste, den mannen, og han en svært god sølvvinner bestandig. Men altså, Favner går inn til tredjeplass, Forrest her. Du klar over at du historisk olympier nå? Jeg ikke det, men jeg skjønte jeg var I nærheten av denne Gunde Svan og Sixten Jernberg eller noe forbi, sånt. Forbi, du har 4 individuelle OL-gull, jeg må ikke minne om det, og det ingen andre langrennsløpere mannlige som har. Oi. Thank you.